så er det da ingen fordømmelse for dem som er i Kristus Jesus. Det er hva Paulus sier i Romerne 8:1. Han har tidligere fremholdt den kamp et menneske får som kommer under loven, som det andre ord blir vakt. Men så skildrer han den frigjørelse som Jesus bringer, og som dåpen er et seil på. Den rene og hellige lov viser mennesket sitt indre vesen som i et speil. Lengre kan ikke loven føre det. Den har aldri frelst noen, og dens overholdelse frelser heller ingen. I Galaterne 5 sier Paulus, «I er skilt fra Kristus, i som vil rettferdiggjøres ved loven. I er falt ut av nåden.» Ingen syndsbekjennelse, hvor meget den enn kan være påkrevet, frelser. Ingen gode gjerninger. Det eneste mennesket kan nå til i sin egen kraft er dette. Jeg, elendige menneske, hvem skal fri meg fra dette dødsens legeme? Men når mennesket intet formår og erkjenner det, da kommer hjelpen. Det forheng som skjuler Jesus for sjelens blikk revner. Man roper av all kraft, Gud bære takk, ved Jesus Kristus vår Herre. Det er frigjørelsens øyeblikk. Da blir man frelst og glad. Fordømmelsens sverd som hang over ens hode forsvinner. Nå kan man se opp mot Guds åsyn og si, Abba, Fader. Det er det samme utrop som Jesus brukte i Getsemane. Han brukte det i angstens forferdeligste øyeblikket. Men vi kan bruke det som en frukt av hans kamp for oss. Ved troen på hans lidelse, død og smerte, hans oppstandelse, så åpner vi oss for livets ånd. Romerne 8 er åndens kapittel. I Romerne 7, fra 7. til 24. vers, leser vi intet om den. Det er jegets kamp for å nå frem til lyset, men forgjeves. Livets ånds lov, derimot, bryter syndens og dødens lov. Det er en ny strøm som fyller mennesket og tar det helt. Jesus blir nå med sin ånd den herskende makt i hjert og liv. Det er dette verden trenger, det er dette du trenger. For helt annerledes vil ikke ditt liv forme seg. Hvilken fremtid, hvilken evighet. Hvem kan skille deg fra Kristi kjærlighet? Lever du det skjulte liv med Kristus i Gud, så er du like trygg som manndraperen som har kommet innenfor tilfluktsstadens murer. Utenfor luret døden, men innenfor var liv og fred. Er du i Kristus, så er all fordømmelse borte. Gud er den som rettferdiggjør. Og ved Faderens høyre hånd går Jesus selv i forbønn for deg. Halleluja. Livets trengsler, dødens ved, onde englers angrep, intet, hverken i det høye eller dype. Ingen skapning skal kunne rokke din stilling i Jesus Kristus. Men utenfor ham er du dødsens. I og ved ham skal du vinne mer enn seier og få plass på hans herlighetstrone. Amen.